I dag var jeg i kontakt med en tette Bjørn Johannesen, og han var så fikk sjokk etter kjempekonkursen, lurte på om det var 1. april. Dette var da stod i 9. mai i 2024, det var han da som hadde lagt til denne standen til Agda-gruppen på denne maskinutstillingen som skulle vært i Oslo. Han hadde da et krav med 800 000, og han skulle lage til denne standen, en liten bedrift, og ikke så gammel, holdt jeg på å si. Lang historie, sikkert. Jeg spør ikke så mye om det da, men han da har borte påført et tap på 800 000 her. Og han hadde jo spurt rett før om, ja, det gikk rykte ditt og datt, og nei da, det var ikke noe problem. Og så går de konkurs før messe åpner. Det er en så stor svikt i dette, i denne gigantkonkursen. For det at du har ikke lov til å drive med kreditorsrekning, for det at de har jo levert inn selv konkursbegjæringen. Så de har visst dette. Hvem er det som skal ivareta Bjørn Johannesen og andre som er i liknende situasjon? Han fortalte meg om han har vært oppringt av andre, så var jeg i tilsvarende situasjon. En kunne risikere å miste huset. Forferdelige situasjoner. Hvem er det som skal ivareta deg? For det at disse advokaterne og bobestyrerne, de vet vi blir ivaretrukne, for de skal ha gode tid og få ditt og datt. Og de skal hente inn penger, og de pengene, først de pengene de henter inn, de går til seg selv. De skriver med gaffel. Så til lengre tid der går, til mer tjener deg. Og han, Bjørn Johannesen, og hans kollega som er rammet for dette, de blir lidende. Det er jo tross alt driftskapitalen de har tapt. Det er det som er litt interessant med denne, sammenlignet denne konkursen her, med den svindlerkonkursen i Stavanger. Og det er fordi at den svindlerkonkursen i Stavanger, han svindlet overskuddskapital, altså det var folk som hadde tjent pengene, det var de skulle ha avkastning på pengene, og de valgte da å låne de ut til 14-15% rente, og da er det risiko, så enkelt er det bare. Men det Bjørn Johannesen og hans likesinnede hadde på seg som har stolt på dette, de har tapt driftskapitalen, det er ikke oppsparte kapital. Bjørn Johannesen, han har sine utgifter, sine lønninger, sine. Han må gjøre opp, for det er ikke for dette dominoeffekt, så kan han vippe han også av pinnen. Og andre som tar penger. Det er det som er problemet, det er ingen sikkerhet til deg. Mens advokaterne, og alle bobestyrerne, og revisorene, ja, de kan jobbe, men de sikrer seg selv først. Så det er helt idiotisk, dette her konkurssystemet. Og i alle fall i en sånn konkurs som dette her, der det er styret selv som har levert inn oppbud, for de har bevisst drevet på kreditorsrekning. Så det er helt greit at du skal levere inn. Du skal levere inn når egenkapitalen er brukt opp på alt dette her, Anna, og du ser at dette går gale. Men du skal ikke føre andre ut i økonomisk uføre. Da skal du stå som styrerepresentant, og så går du måtte ordent opp med deg. Så er det greit. Altså, bankene, det er en ting. Men de private aktørene som har vært involvert i dette gigantkonkursen på gigantid, at de blir rammet, det er slett moral og etikk ifra styret. Det er veldig kritikkverdigt. Og vi kan jo også lese at et stort antall kjøretøy og maskiner er på avveie. Ja, selvfølgelig. Når du driver så stort og kjører med en fest og høy sigarføring, og flotte biler er både, og alt skal bare være det flotteste. Og så etterpå så bare hiver dere inn, jeg kaller på seg styre og selv. Dette lukter så lange vei. Hvor er media? Hvorfor skriver ikke media om dette? Hva er det media skal holde skjul på her? For det kan ikke være så vanskelig i 2024 å spore pengene. Men vet, anleggsbransjen, der er det mye cowboyer.
Det ser vi jo bare med sorte svane. Dette er kjeltringbransjen nummer én. Altså, noen er seriøse for alt i verden, så har du noen superkjeltringer. Dette vet jeg alt om. Så, det er verdens minste, eller enkleste ting, å få omsett dette anleggsutstyret. Altså, Ritchie Bros, det er et stort aksjonsfirma. Verdens største. De kjøper opp andre aksjonsfirmaer også. Her kan du lese at de har oppkjøpt av Euroaksjon. Prislappen 775 millioner pund. Det er kjempebutikk i dette med omsette anleggsmaskiner. Og ja, altså, eller konkurser avviklet dette greiene. Det er en skikkelig bra butikk. Og det er klart det er da hvis du bare får maskiner eller utstyr på båten eller får fraktet det ned med en sånn aksjon, så er det ingen som... Det blir spredt for hele verden, dette utstyr. Du kan aldri finne det igjen, det ser bare veien. Og til lenger det går, til mer penger bruker disse advokaterne eller bobestyrerne. Og mindre penger blir det til dekke Bjørn Johansen og Hans, som sitter her og venter på rapporter, ikke hva de venter på her. For de jobber så sent. Sånn at jeg er den oppfatningen at her må, når sånne ting som dette skjer, så må det et helt totalt systemsvikt inn. Hvis det er sånne private aktører som blir rammet når de hiver inn en konkurs, så, det der, så må styret stå økonomisk ansvarlige og cashe deg ut. For det er ikke vår lov til å... For de er drevet på kreditors rekning. At de har lurt bankene, det bankene er med på det. For bankene er dette bare et... Altså for SR-bank som gikk inn med 280 millioner, er dette bare et tastetrykk på en datamaskin. Det betyr ingenting for dem. Kun regnskapsteknisk de får et tap der, men at de 280 millionerne og 120-130 millioner til Sparebanken Vest gikk inn i akt av tunnelservice med, det er den råvare de låner ut, men de har ikke kostet råvare. Det er den eksklusiviteten norske banker har. Men folk ikke kan ikke pengesystemet. Det er kun et tastetrykk på datamaskinen. Så jeg lånte disse pengene ut, rett før konkursen. Og hva de pengene gir på, det vet ikke jeg, men hvis dette her, at den måten de har gjort dette på, at de har kjøpt nye gravemaskiner, og hatt de på leasing, og så har de brukt av pengene de fikk fra SR-bank, til å betale leasingavtalene, til slutt så er de pengelens. Jeg kan ikke detalje, dette er litt hypotese. Men så er det for hala er jo tida. For å fordele seg selv. Det er det de holder på med. Hvis du da selger en maskin, så er våre på leasing, og selger den til en pann. Og han mann, det er Anna, eller personen der, vet ikke at denne leaser. Han tror jo selvfølgelig at han kjøper det av et stor firma og alt det der, når han betaler, så det var hans. Hvis det da måtte tykle med serienummeret her, og han ikke sjekker dette, og de kommer og tenker bagmaskinen, så han måtte... Det er en kjempesvindel. Det er en kjempesvindel. Og det er klart det at hvis du kan selge en gravemaskin, så du selv kjøpt på leasing og bare begynt å betale avdrager på, og få inn alle pengene, så får du inn grassat med egenkapital, kvikt, på den måten der. Jeg kan ikke detaljene her, men det er så mye spekulasjoner, så mange versjoner, så mye som snakkes om nå, på grunn av media. Hold kjeft. Media holder kjeft. Hvor er media? NRK skrev om dette med en gang, og Dagens Næringsliv skrev litt, men tida går, og så er det da disse private som lir, skal leve i uvisshet da. De familiene her, Anna, så blir rammet av dette små private virksomheter. Hvor er sikkerheten? Hvem skal ta sikkerheten deres? Altså, advokaterne, eller bobestyret heter de jo her da, og jurister og revisorene, der har vi lagt et system at de skal sikre sine først. Jeg vet ikke hvor mange tusen i timen jeg tenker, men de vet det. For det er sånn Norge lagt til. At de rikeste, de som gjør det minste, de har best sikkerhet. Derfor ser du at advokatbransjen også eksploderer i omsetningen der. For det er så feil konstruert, dette her systemet vårt. Og hvor lange tid hadde det tog for bobestyrerne og tog kontakt
med alle aksjonsfirmaene, så er, eller det må jo være et system for å sende fortollinger ut av landet. For de kan jo trenger ikke sende det selv til Ritchie Bros eller aksjon. Du kan jo gå via en tremann, stråmann her, Anna. Men at det utstyret kommer ut av landet, blir selv på aksjon, kobler pengene av, det er ikke sikkert det er i Norge engang. Det var heller ingen som... Så det er jo der de må inn og... Hvor er disse jævla maskinerne blitt av? Og det kan det, skal det ta enormt mange måneder? Jeg forstår ikke det. Men at den datateknologien og sporing og penger, dette greiene... Eller bankene med på dette også? Og holde tilbake og revisorer dette her greiene. Det må jo være kontroll. Et system som fanger opp dette her. Og det kan ikke måtte ta månedsvis. Og spore opp. Og like så med media som holder så tett om denne saken, det også gjør det ekstra mistenksomt. For dette her, denne konkursen her, er 2,5 milliard. 2,5 milliard kroner. Og de private aktørene som blir rammet her, det er de som lir. Bankene betyr det ingenting for. For de har ikke kostet på råvarene. De eneste de tar på, det er fremtidige renteinntekter. Hadde dette gikk godt, så kunne de høste renteinntekter, ja. Men når dette gikk gale, ja, synd, så tjener vi ikke de pengene. Det er det eneste de lir av. Og det er derfor bankene kan ha SR-bank som har 10 ledere. Kunne lese med 45 millioner i lønn, altså 4,5 millioner selv. De sikrer seg, de har ikke noe betydning. De får ikke konsekvenser for at de gikk inn og gjorde en feil og lånte 280 millioner til Ektar-gruppen. Jeg vet ikke hvor mange som har fulgt lommene sine av de pengene der også. Det er svindel satt i system. Rein, pur svindel. Og at disse advokaterne, de profiterer på dette, eller bobestyret, de er jo det samme her da. En bobestyr, han skal rydde opp i dette, og så skal han ha hjelpere, og så skal han ha sikkert sånne revisorer som hjelper, så skal de ha noen til å selge dette, og skal de frakte dette her. Så det er jo en hel industri bak som tjener penger, fyller lommene sine når dette skjer. De jobber ikke gratis. Heller. De profiterer på denne galskapen. Mens Roar Johansen, og så prøver å drive et ærligt virksomhet, næringsliv, med alle skatter, avgifter og alt den driten her, og revisorer og hvitvaskingslover og you name it. Det er de som er de skadelidende. Det er de som, ja, mens eliten her, Anna, pengeliten, det er de for å jobbe, de må bruke tid og si og få betalt for å holde på å rode i dette her, Anna. Kjempesvindel. For dette kan ikke være noe annet enn kjempesvindel. Agda-gruppen. Det er nødt til å være det. For det går ikke an å bygge opp en så stor gigantkonkurs på så korte tid. Det går ikke. Det er helt fysisk umulig. Og det snakker om skal prøve at da jeg stod ikke for å redde arbeidsplasser. Nei, arbeidsplasser er jo ikke så gamle. Dette er et nytt firma som er ekspandert i rekordtid. Og som jeg har sagt tidligere, det merket, de arbeidsplassene der, de vil jo gå på bekostning av en annen som driver i konkurranse med denne aktieeier. Så det at de skal sikre, om de hadde gitt om staten, hadde de gitt inn og sikret og betalt alt dette her til aktiegruppen. Nå tenker jeg bare liksom, for å forstå det. For å sikre de arbeidsplassene der. Ja, så er det de arbeidsplassene der gir tap til en annen plass. For det at markedet i anleggsbransjen går ikke opp for det om det kommer en stor aktør. Det blir ikke mer arbeid for det. Det er bare at da flytter du kalt på pengestrømmen ifra fullt av små aktører som er rundt i landet. Akkurat så bøndene. At de er med å skape virksomhet i nærmiljøet og skape omsetning. Så kommer det en stor aktør inn som skal både ha Oslo og Kristiansand og Stavanger, ikke hvor de ikke var henne. Skal vi liksom være... Ja. De tar jo markedet ifra noen store da skal ta markedet ifra alle de små. Det er ikke noe kjent med.
For vi tjente med å ha mindre aktører spredt. Ikke noe sånn store. Det skulle være strengt forbudt til derene. De holder på med herrene og bygger opp noe sånne luftslott på lånte penger. Og derfor de gjør det, derfor er det så enormt mange som profiterer på det. Bankene profiterer det, leasingselskapet. Og ikke minst noen advokater eller bobestyrere og revisorer, etter dette går gale. Det er så pillråte dette her, Anna. Men jeg tror ikke folk har kunnskapen om hvordan dette her henger ihop. Dette her er ikke en stor firma som drever i en eller to generasjoner i aktergruppen. Det er noe helt nystartet med høy sigarføring. Så jeg får en kjedereaksjon. Galskapen. Noen tjener enorme penger på dette. Eller en hel kjede tjener penger på det. De som nå skal selge ut dette utstyret, de vil tjene penger på det. De som er transportert inn her, de tjener på det. Bobestyrer, de tjener på det. Men de som ble lurt inn i dette her og hadde tro på dette, de sitter som svarte per nå. Og blør på grunn av denne enorme systemsvikten. Enorme systemsvikt er det der i våre dette systemet. Så, og de som står bak denne aktergruppen og investorer, det er folk i anleggsbransjen. De har fulgt lommene sine, jeg er 100% sikker på det. For eksempel, hvis det er så mye maskiner på avveien, ja, hvor de maskiner borte? Jeg kan jo borte selv deg selv, Richie Bros, eller et tilsvarende aksjonshus. De vet ikke det, hvor maskinerne kommer ifra. De kan ikke sjekke det, de bare får en maskin de skal selge. De vet ikke hvem som, hvordan dette her henger sammen. Så det er selv spredt rundt i verden, de klarer aldri å finne det. Da er de bare vei, og finner aldri tilbake igjen heller. Og til lengre tid det går, til mer utgifter, til høyere bedre taksameter i denne saken, og blir du smulet igjen til Johansen. For systemet er konstruert sånn. Det er helt feil konstruert. Hadde en i alle fall i det minste, alle som var i styret og besluttet her, de skulle være inn i fengsel, mens etterforskningen pågår. For da hadde alle hatt interesse å få fortgang i dette. For de ville ikke sitte inne hvis de mente de var uskyldige. Ja, så ville de da gitt opplysninger for å komme seg fort ut og fengsel. Men sånn som det er nå, så er det ingen som har interesse av at dette skal gå fort. Så enkelt kunne det være, for dette her er å drive på kreditorsrekning, så her har vært gjort, helt tydelig. Det burde vært en så kriminell handling, at det var rett i kasjotten for styret, for de som var med besluttet av dette her. Hei, alle hun skulle være solidarisk ansvarlige for det. Og da ville de begynt å snakke. For jeg vet at folk er uskyldige i dette. Men de har hatt en god lønn, og de har hatt en god stilling og skal ha ansvar. Men når dette går gale da, så må de være solidarisk ansvar for dette går gale også. Og da er det inn i fengsel. Og så avhører av de, og så ville folk begynt å snakke, for da vil folk hava komme seg ut av dette. Da er det interesse å få alt opp i dag, hva er det som sitter her? Og så har dette også vært veldig avskremende for å ligge med de planlagte konkurser, for det er alt for mye sånne planlagte konkurser i dag. Alt for mye, ja. For de trenger ikke ansvar for et AS. Når det bare er stort nok, så er det det rett at det er så mye politiske connection her. I banker, i entreprenørgreiene. Jeg er litt preget av det at jeg er for Rogaland, for det har jeg fulgt med på gjennom korrupt dette våre med offentlige ansatte, politikere, private entreprenører, noen av Norges rikeste. Jeg har sett dette her i mange, mange år. Spesielt de 10 siste årene. Så har jeg fått grevla godt innsyn i dette her, hvordan dette virker, hvordan de klår en annen bruken. Dette går helt til topps i det politiske. Med banker. SR-banken har jeg holdt på med, hatt en høne plukket med i 10 år. Med lekkasje. Plutselig dublet de renter mi. Det var sommeren 2015. Hvorfor gjorde de det? Jo, for det var en som hadde litt mye makt i SR-banken, som hadde ønsket om dette. Akkurat så nå var jeg selv i en konkurs
Jeg leverte inn, jeg drev firma selv, og jeg måtte levere inn på grunn av egenkapitalen min også oppbrukte fra et år siden. Og det var kun noen pisserekninger som tapte, utenom da staten og banken, for det var noen valutagreier. Det er en egen historie. Det var noen pillråder. Men de tapte ikke. Men på papiret gjorde de det, men egentlig så kjente de. For jeg betalte inn 1 000 000 kroner at jeg prestet til private midler i dette AS-et. Så de profiterte på det. Men selv om de er profitert på renta og dette her valutagreiene, så brukte de ett år på denne konkursen. For det at da mente banken at bobestyret måtte gå inn og se om jeg kunne ha forfordelt meg selv i månedene før, og bla bla bla. Det hadde de på med. Så skulle jeg grunnen ta 3 måneder, for det var en ryddig konkurs, det var mest ikke kreditorer. Men det, han kjenner nå, skal han være ferie, nå, rett før ferien, og så var jeg og skrev under siste, så var det en tidsfrist der, bla bla. Så nå i løpet av juli måned skal han bli ferdige. Men det tok jeg ett år. Ett år. Og hovedgrunnen der var, bobestyreren opplyste om at det var SR-bank. Så ville jeg at han måtte se om jeg kunne finne noe på meg. Så jeg hadde skriftlig, men det kunne jeg ikke få. Nei, bobestyreren skulle ikke henge ut noen syndebukker. Og så, ja. Så de er på samme julebordet, de jobber i et nettverk, disse folkene her. Hadde ikke jeg vært gjennom den konkursen selv, så hadde jeg aldri lært dette her. For jeg sa det rett til han. Vi har ikke rettssikkerhet som personer. Jeg var styremedlem og daglig leder i dette firmaet, og det gikk konkurs på grunn av ulike ting. Men det, jeg har likevel endt opp med en dagbult, så jeg gjorde firmaet mitt. Jeg skulle dreve på det, jeg mente det var jeg som var ansvarlig. Det er helt tullig, du ikke trodde det skulle gå an. Men da var det noen, kommunen mente det at, hadde en oppfatning at jeg var ansvarlig. Og jeg bestrider dette. Og det har vært en dagbult utredd, vet du. Og jeg mente at å gå på meg som privatperson, det var feil rettssubjekt. Nei, det er for kommunen var det. Og kommunen er statsforvalteren på sin side. Og selvfølgelig da tingrettsdommer. Tingrettsdommeren også. Ja, nei, det er tingrettsdommer og advokater, det er mest det samme. De har sagt mye om det også. Enkel lagretten. Og tape der også, for de andre har jo meint det da, sant vel? Så det er et nettverk dette her. Og det er litt spesielt i min situasjon, at den advokaten som hadde boet mitt, samme advokaten, samme dommeren, sitter og skal ha en mening om at det var Arvid Gimre, AS eller meg privat som var ansvarlige for dette. Det er en dobbeltrolle der, hun. Ja, det er vist lovlig, sier noen, og noen vil ikke uttale seg. For vi har så mye løgne regler og lover i dette landet. En dommer, jeg tror ikke spør om det var riktig at en dommer kunne ha 2 hatter i en sak som pågikk. Men han vil ikke uttale seg. Bobestyreren vil ikke uttale seg. For det flyter så alt det der. De bruker systemet for å knuse folk. Begå justismord. Det er det de holder på med. Og så er de selv. For de tjener jo godt. En dommer tjener godt, advokater, bobestyrere, alle tjener godt, for de har et system som er lagt til for deg. Mens de som prøver å drive næringsliv, betaler skatt og avgift, og tror, lever i den troen at de har en beskyttelse, som har et system som fungerer i Norge, blir rundlurte. Rundlurte av makteliten på toppen. Så igjen er plassert der. Altså, det er jo pengemakten som plasserer politikerne. For politikere, det er bare noen skuespillere der også. Det er sånn, follow the money. Hadde bare folk begynt å forstande, så ser du den røde tråden i dette her, hvordan dette her henger sammen.
For du kan ikke ha en ærlig politiker i dag. For det at han har aldri vært med på dette. Du er nødt til å ha et team med kjeltringer som er med og får godt betalt for dette. Og så er dette vårt utviklet seg til en sedvane, sånn at hvis du ikke er med på dette, ja, så fryser de deg ut. Så bare får de inn en ny kjeltring, som er den organiserte fanskapen. For da, de er livredde at i dette her systemet som de jobber en del av, alle ihop, at det skal bryte ihop, og bryte ihop en plass, så rakner alt. Og det fikk vi så veldig godt illustrert i den filmen Den sorte svane. Da var det en som var kommet veldig langt, hardt ut med problemer. Og da var det de andre kjeltringene i Den sorte svane. Da måtte de passe på at ikke han ble avslørt eller et eller annet. For det at hvis han ble avslørt, hvis han var togen av politiet, så var de redde at han kunne begynne å gi informasjon om de andre også. Det er det som er mafiavirksomhet. Offentlig mafiavirksomhet. For det så vi veldig godt. Det var offentlig ansatte, det var advokater, flere advokater involvert i dette, politikere. De jobber i et team. Spørsmålet er bare, hvor stort er dette teamet? For det må nødt til å være stort, for det er at hvis det ikke hadde vært stort, så hadde det vært avslørt. Du kan ikke holde på. Og da er det bare det at gode betalinger, da er du med på faenskap og bare ikke, ja, ser deg vekk, eller er du en ærlig person som ikke hadde vært med på dette, da er du farlig, og da må du bare få deg vekk. Da er du et eller annet som finner de på deg, da, så du får sparken eller et eller annet, for du kan ikke ha ærlige folk i dette her, han gjør noe korrupte systemet vi har nå. Det er sånn det virker. Det er sånn Norge er blitt. Det er i hvert fall min oppfatning. Og er det noen som har en annen oppfatning, så gjerne ta kontakt og forklare meg hvor jeg tar feil. Jeg snakker ut fra det jeg selv har opplevd. Og det jeg ser. Så for vi kan ikke ha et system som er så pillråte som det vi nå opplever. Nå har det vært så mye dritt. Bare se til Stavanger. Med denne her første, nå i 2024, kom først etter politidistriktets aldre lærer. En skam, 6 artikler der, Anna. Viser hvordan det er. Så fikk vi vel denne her gigantkonkursen. Så kom Den sorte svane, som viser hvordan dette her med triksing med masse, og regne og skittende masse, og tomtepriser, og hvordan dette her konsulentfirma holder på å skrive. Det er jo det Norge også holder på med. Rogaland. Akkurat det samme. Det var det fylkesplanlagssjef, det var i 2020, så bevilget 4 millioner. For jeg skulle finne ut og se med masse, hvordan du kunne få høyere betalingsvilje. Og hvem som sitter der, hvis du er både entreprenør og driver med tomte og utgraving, så sier det seg selv, hvordan skal du gjøre overskuddsmassene? Da har du kontroll. Det er derfor du kan tjene så enormt med penger. Og det er jo det fylkesmannen, eller fylkesplanssjefen, eller miljøavdelingen, jeg husker ikke hva det var, som brukte 4 millioner for det at de skulle få opp betalingsvilje, at det skulle koste enda mer å bygge i Norge, eller i Rogaland. Enda mer skulle det koste. For da kunne de starte en bedrift og vaske disse massene, og steppe penger her i denne situasjonen her, så var det da velte, som skulle vært forfordelt. De måtte få, de har bygd opp en sånn et miljøgreie, så bare tøys. For de skal tjene enda mer ut, få enda mer utnyttelse på dette. For da måtte de være, ja. De jobber i et gjennomkorrupt system, dette her. Det er det folk må få øynene opp for. For vi ser jo hva som skjer nå. Det holder jo på å rakne alt. Og skal bare avslutte med det. Jeg kan si hvor mye de vil om Trumpen. Men Trumpen, han ble kjent med for 8 år siden. Og han fortalte oss fake news, falske nyheter.
manipulasjon for nyhetene. Det var viktig. Og nummer to, dreina sompen. At korrupsjon, sier jeg. Det er de to viktigste tingene. Pluss, ja, en ting til, han startet ikke den eneste krig. Og han ville også ha næringsliv, at han skulle begynne å produsere noe i Amerika. Han ikke bare ligge og importere fra Kina, dette her grapsa. Veldig logisk tenking. Men det er alt det andre støya media og folk henger seg opp i. De ser ikke det grunnleggende. Og nå prøvde de å skyte han. For noen dager siden. For de klarte ikke ta han med rettssystemet. De klarte ikke ta han med disse falske advokaterne der borte. Altså de løkkende påstandene de har kommet mot han. Så igjen det går både 10 og 20 og 30 år tilbake i tid. De prøvde å lyre. Ja. Trumpen var en slags varsler mot dette her. Faenskapet i Amerika. Jeg er det tilsvarende. Jeg har sittet her i Norge. Til de 10 årene jeg har sett. Hvor pillråte dette her er. Når du er en varsler, så er du fritt vilt. Da er både mentalt, psykisk, økonomisk, de kan ta deg uansett. Jeg har kjempet nå i 10 år. Først prøvde jeg meg mentalt. Jeg avslørte politiet var med. Skulle få meg tvangsinnlagt da. Og så har jeg holdt på med økonomisk nå i lange tider. Så har roen ikke stått. Og så begynte det i 2020. Da har jeg drevet med ulovlighet og tippt overskuddsmasse. Det skal være forurenset. Og hvem er det som står bak det? Jo, det er Flemming Karlsson. Advokaten i 4 år. Han som skal være med å rydde opp etter denne svindeladvokaten, Rogaland og Haustalen. Der skal du ha en advokat som drevet med manipulasjon. Og var med på kvitvasking, vil jeg si, av penger. Det er min oppfatning, for vi vet ikke hvem som betaler klienten til denne eierløse, falske eller manipulerte analysen de fikk fra Polen. Politiet sa det kunne være en gave, så kunne ikke anmelde det. Det er Flemming Karlsson som står bak. Og så, i den saken, det er så patetisk dette her. Og så er det to grupper som ble lurt i denne, låneskandalen. Der er advokat Haver skal representere den ene siden. Så jeg også vet, det er ikke heller over hele etiske regler. Og det var også Haver-kontoret som fikk 4 millioner for kona tilfeldigvis til Toralf Haver, som er leder der, sitter i fylkesmannen, og delte 4 millioner da til Haver og til Nordkonsult, en sånn konsulent som skulle lese om i Danmark. Det er så infiltrert dette, det er nivst. Hvordan de forfordeler en annen. Og det der med Haver, det er ikke rett for å si, for det er at de har brødet. Jeg har vært som motpart, jeg har vært kunde, det, så går de mot sin egen kunde. Det er noe brødt, sier noen. Og det at han skrev en kontrakt i 1999, så han har kjønt penger på mange ganger. Jeg hadde en myntlig avtale jeg fra 99 billetter, og så hadde jeg da skrevet noe fra Haver-kontoret. Og så bryter de dette. Så gikk vi inn en rettsforlik i 2015, og det bryter de. En obligasjon som ikke ble betalt, og så i 2020, da mente de en obligasjon var betalt, og da trua Haver meg med å ta meg på domstolen og påføre meg enda mer kostnader, og måtte ta saksomkostninger til hans klient også. Brydde meg ikke. Og så plutselig, for da mente jo de at de hadde betalt. Men de hadde ikke det. Men i hele systemet de har, det viser bare hvor infiltrert advokat Haver er med domstolen som tør å gjøre noe sånn. Truer med noe de ikke har gjort. Så det viser hvor domstolsapparatet i Stavanger, hvor infiltrert det er i dette bandittadvokatene. For hvis ikke hadde ikke advokat Haver tørt å gjort det, påstår noe som ikke er sant. Så går det, får jeg greie på dette, så skriver jeg om det, for de forskutterte min død, jeg skulle falle ifra, jeg skulle gå konkurs og bla bla. Så da forstod jeg det at hva jeg lagde disse dokumentene. Så begynte jeg å skrive om det, så i september 2022, da får jeg plutselig, nei, nå skyldte han, var det klienten selv som tok kontakt, nå skyldte han meg 200 000, mente han. Men 2 år før, da hadde han ikke stått, hadde det ingenting. Og så da, for litt av stund siden nå, rett før ferien nå, så skriver jeg at jeg skal ta denne konflikten over til avtaleloven, det var myntlige avtaler, så får jeg pike det brev fra advokaten nå igjen, at nå er jeg rett i rettsferien, at jeg måtte svare innen sånn og sånn, for det at nå mangte han ditt og datt.
Nå mente jeg Thoralf Haver, ja, nå skyldte de meg hvis 200 000, det gjorde de ikke for to, fire år siden, eller, så det er 4 år siden. Så hadde advokat Haver vært en ærlig advokat med advokat etisk regel, kunne ikke holde på sånn. Så derfor kan jeg påstå at dommerne i Stavanger er involvert i dette. Og når de er involvert i sånn et maktovergrep, advokatetiske regler, ja, hvordan skal vi være sikre på at de skal være med og hjelpe å spore opp denne herne advokat-lånesvindleren da? For de sitter og forfordeler sine kompiser og egne og får masse penger. Det er å teke deg, de skuffler inn på penger nå, for disse herrene 30 eller 40 som skal representere for denne låneskandalen. Så det er helt sinnssykt hvordan dette systemet er lagt til. Så skal de tjene penger på det. Og når du vet at en advokat har dårlig moral i noen saker, hvordan vet man hvilken tid vet du han bruker gode moral, hvilken tid bruker han dårlig moral? Det går for det flyter over en annen. Det er hvem som betaler mest. Det er sånn dette fungerer. Så det skal bli en enormt interessant sommer, høst utover, se hvordan dette her galskapen er. For det er mer de spratler, til mer avslører de seg. Til mer de spratler og holder på, til mer folk involverer seg. Til mer klær av seg selv. Så det skal bli enormt interessant med denne dommen, eller denne herne, nå rettsferd dette over, og se hvordan dette utarter seg. Med den der, og jeg skal ta denne herne saken innenfor avtalen fra 1999 innenfor avtaleloven paragraf 36, den myntelige. Skal vi se hva det bor i dommerne. Så tilbake til dette herne. Norge er blitt en bandittstat. Et system der alle kun de høyeste pengemakter blir forfordelte, mens vanlige bedrifter må betale prisen for dette. Og det er de det går ut over. Og når de får møte kroken på døra på grunn av det høye avgifter, renter og alt det galne nå, hva er det da som skjer? Jo, da er det kun eliten igjen. Og hva er det som går i agenda 2030? Va? Jo, det er det. De skal ha kontroll med alt. De skal ha slutt på privat næringsliv. Akkurat likt det de landbruker. Det er et systemsvikt her. Denne globalismen, agenda 2030 og bærekraftsmål. Det er svindelsatt i system. For de skal få knebla folk helt inn. Og vi som sier noe, ja, vi er ditt, og vi er konspirasjonsteoretikere, og vi skal ikke få lov til dette her annet. Skal ta ifrån statenstyret. Det er sånn så patetisk at det er rett og slett skammelikt. For de klær av seg selv. De kan ikke ta budskap eller si imot den oppfattelsen du har. Nei, da må de angripe deg på andre måter. Hvordan kan vi klare å stoppe det der, Anna? Hvordan kan vi klare å stoppe den? Jo, ta ifrån YouTube, ta ifrån datenstyret, så han ikke får komme med den galskapen. Men det er folk som begynner å våkne nå og ser galskapen her i Norge også. Selv om det er Norges mest naiveste folkeavslag. Det sto i 2009 og 2011 det. Vi er så godtrygge, for vi var det. Vi var, Norge, jeg selv fyttet det til en avtale, du kunne stole på så seg alt. Men på det var noen år, spesielt etter oljeindustrien i min oppfattelse. Så den ukulturen spredt seg så en pest overalt. Nå er det avtaler, nå er det byråkrati, nå er det. Så det er en bakside av oljeindustrien. Sånn som jeg har oppfattet det i alle fall. For før var det ikke sånn. Og folk er ikke kunnskapet, de går på noen teorier, teoretiske skoler og dette her, og har ikke bakenforliggende kunnskaper, for å klare å se helheten i det. De ser bare oppstykt og delt, alt jeg bare sier. Så de har ikke hele oversikten. Og ikke har de enorme beslutningsvegringer. For de er redde at de skal si noe feil og beslutte noe feil, så det var bare malet det på, det ble bare større og større dette her, mer og mer folk, og til slutt så er ingen som har kontrollen på noen ting, og så er det mange som bukker unna, fordi de orker ikke dette offentlige byråkratiet vi har.
Det virker altså, det er konstruert, for det skal være sånn. Det skal være konstruert sånn, for nei på toppen skal kunne sitte ja og utøve sin makt. Og så hvem er det går utøve? Jo, det er alle, vi som har vært med på det, og ikke brutt oss. Men de største skadelidene, det er de unge. Så skal rydde opp i dette her, og ikke vet noe annet, for de vet jo hvordan vi hadde det før olje kom. De som ikke opplevde den gamle tiden. Det er mye bedre. Det var ikke så mye psykiske lidelser, og selvmord, og problemer, alkoholproblemer, alt det der på den tiden. Så samfunnet holder på å gå i oppløsning. Totalt. Og det ser vi bare nå med penger, og realverdier, og ja, det samme som skjedde etter dagene cirka 100 år siden, etter Første verdenskrig. Det var vel enormt med mirakel i Tyskland, og hyperinflasjon, og dårlige tider. Det spredte seg til Norge også. Vi måtte knytte norske kroner opp etter løsluppene fra guldstandarden etter Første verdenskrig, så måtte de kunne ikke ha det galskap, og så knyttet de opp med bankene, nei, med gullet. Og da utløste det masse konkurser i Norge. For de klarte ikke lånt for mye penger. Jeg husker ikke detaljene der nå. Men som man selv redder, ligger man. Og det som er interessant med dette er å ha litt grunnleggende kunnskap. For når du nå ser galskapen, så har du i hvert fall en forståelse. Du kan ikke bare stå i luft og kikke hva som skjedde. For det er... Jeg har alltid likt å vite, ha kontrollen på hva er det som skjer. Hvorfor? Det er aldri en hendelse som oppstår uten det er en bakenforliggende grunn. Det er en bakenforliggende grunn. Det er det med alt. Og det er å kunne forstå ditt bakenforliggende grunn, hvorfor en hendelse oppstår, så forstår en også hvorfor har råd å inntreffe. Men hvis du ikke bryr deg, så vil du heller aldri forstå det. Så enkelt.